Leksjon 1. Tekniske samtaler. Hei, Anna. Har du fulgt med på det siste innen vitenskap og teknologi? Ja. Det er fascinerende hvor raskt ting utvikler seg. Hver dag er det noe nytt. Nøyaktig. Vi står overfor valget mellom den ene eller den andre som smarte enheter eller tradisjonelle. Ekte. Det er vanskelig å henge med. Hvilken foretrekker du? Jeg lener meg mot smarte enheter. De gjør livet så praktisk. Hva med deg? Jeg liker dem også, men noen ganger savner jeg enkelheten til tradisjonelle dingser. Det er et godt poeng. Balanse er nøkkelen. Hva er et teknisk fremskritt som begeistrer deg? Jeg er veldig interessert i virtuell virkelighet. Det åpner for mange muligheter. Ja. Det er utrolig hvordan det kan endre spilling og til og med utdanning. Leksjon 2. Strekk det ut. Morgen, Anna. Jeg hørte at tøying er flott for å varme opp musklene før trening. Ja, det høres ut som en god idé. Det bidrar til å forhindre skader. Nøyaktig. Hvilke strekninger gjør du vanligvis? Jeg liker å starte med armsirkler og benstrekk. De føles bra. De er flotte. Jeg gjør ofte tåberøringer og sidebøy. Hyggelig. Jeg synes de er veldig effektive. Har du noen favorittstrekninger for ryggen? Jeg nyter katt-ku-strekningen. Det føles fantastisk på ryggraden min. Det har jeg prøvd. Det er så avslappende. Har du utforsket yogastrekninger? Ja. Yoga inneholder mange fordelaktige strekk. Jeg elsker hvordan den kombinerer styrke og fleksibilitet. Leksjon 3. Juicy Delights. Hei, Anna. Jeg har også tenkt på alle de forskjellige fruktjusene som er tilgjengelige. Ja. De er deilige og forfriskende, spesielt om sommeren. Absolutt. Jeg elsker en god ferskpresset appelsinjuice. Hva med deg? Jeg er en fan av vannmelonjuice. Det er så hydrerende og søtt. Det høres fantastisk ut. Har du prøvd å blande forskjellige juicer sammen? Ja. Jeg lager en tropisk blanding med ananas, mango og kokosvann. Wow, det høres ut som en ferie i et glass. Hvilke andre kombinasjoner liker du? Jeg liker å blande rødbeter og eplejus. Det er jordnært og søtt på samme tid. Interessant. Juice kan være så allsidig, og de er fullpakket med næringsstoffer. Leksjon 4. Hold deg informert. Morgen, Anna. Hva fanget din oppmerksomhet på det nylige klimatoppmøtet? Jeg ble virkelig slått av det haster i meldingene deres. Det er et presserende problem vi alle må ta tak i. Jeg er enig. Statistikken de presenterte var ganske alarmerende. Var det noe spesielt tema hos deg? Ja, fokuset på fornybar energi var inspirerende. Vi må virkelig skifte mot bærekraftige kilder. Nøyaktig. Det er avgjørende for fremtiden vår. Hva tror du enkeltpersoner kan gjøre for å hjelpe? Enkle handlinger som å redusere avfall, bruke offentlig transport og spare energi kan utgjøre en forskjell.
Definitivt. Hver liten bit teller. Har du gjort noen endringer i livsstilen din nylig? Jeg har prøvd å bruke mindre plast og resirkulere mer. Hva med deg? Jeg har begynt å bruke gjenbrukbare poser og flasker. Det føles godt å bidra. Leksjon 5. Akademisk press. Hei, Anna. Jeg har følt presset fra både universitetet og akademiske jevnaldrende i det siste. Jeg forstår. Det kan være overveldende med tidsfrister og forventninger. Hva synes du er den mest utfordrende delen? Jeg synes det er vanskelig å balansere alt, studier, prosjekter og sosialt liv. Hvordan klarer du det? Jeg prøver å holde meg organisert med en planlegger. Det hjelper meg med å prioritere oppgaver. Har du prøvd det? Jeg har ikke ennå, men jeg tror det virkelig kan hjelpe meg å holde meg på sporet. Definitivt. Ikke nøl med å be om hjelp når du trenger det. Vi er alle i dette sammen. Det er sant. Å samarbeide med klassekamerater kan lette belastningen. Hva liker du best med studiene? Jeg elsker å lære nye konsepter, spesielt innen naturfag. Det er fascinerende. Hva med deg? Jeg liker diskusjonene i timene mine. De fører ofte til ny innsikt. Leksjon 6. Trosdiskusjoner. Hei, Anna. Jeg har lest om forskjellige religiøse oppfatninger i det siste. Å, det er interessant. Hva har du lært? Jeg oppdaget at protestanter mener folk burde lese Bibelen selv. Ja, det er et nøkkelprinsipp. Den gir enkeltpersoner mulighet til å tolke skriftene personlig. Nøyaktig. På den annen side stoler romersk-katolikker ofte på kirkens lære for veiledning. Ekte. De har en rik tradisjon og hierarki som påvirker deres forståelse. Det er fascinerende hvordan ulike oppfatninger former samfunn. Har du utforsket andre trosretninger? Jeg har lest om buddhisme. Deres fokus på oppmerksomhet og medfølelse er inspirerende. Det er en vakker filosofi. Det er forfriskende å se forskjellige perspektiver på spiritualitet. Leksjon 7. Eplefrøreise. Morgen, Anna. Har du hørt om John Chapman, også kjent som Johnny Appleseed? Ja. Jeg husker at han dro vestover til Pennsylvania og samlet eplefrø. Nøyaktig. Han plantet eplehager langs sine reiser, og delte gleden av epler. Det er en så fin historie. Det er utrolig hvordan en person kan påvirke miljøet så positivt. Sikkert. Han trodde på bærekraft og spre natur. Hva er din favoritt-epletype? Jeg elsker Honey Crisps. De er så søte og sprø. Hva med deg? Jeg liker Granny Smith-epler. De er perfekte for baking. Enorm. Epler er så allsidige. Jeg elsker også å lage eplepai. Samme her. Det er en klassisk dessert. Vi burde ha en matlagingsdag med epletema. Leksjon 8. Grunnleggende om budsjettering. Hei, Anna. Når skattesesongen nærmer seg, prøver jeg å kategorisere utgiftene mine. Det er et smart trekk.
Det hjelper virkelig med å forstå forbruksvanene dine. Jeg ser hvor viktig det er. Bør jeg inkludere tips jeg ga til hoteller? Ja, definitivt. Tips teller som utgifter, spesielt hvis du sporer reisekostnader. Stor. Jeg vil være sikker på at jeg er grundig. Hvilke kategorier synes du jeg bør fokusere på? Jeg anbefaler å dele det ned i viktige ting som mat, transport og underholdning. Det høres bra ut. Jeg vil også inkludere en kategori for sparing og investeringer. Absolutt. Det er avgjørende å prioritere sparing. Hvordan holder du vanligvis oversikt over utgiftene dine? Jeg bruker en app på telefonen min. Det gjør det enkelt å logge alt mens du er på farten. Leksjon 9. Plasseringsinnsikt. Hei Anna, jeg planlegger en tur snart. Jeg ser hva med plasseringen? Det er spennende. Noen spesifikke steder i tankene? Jeg vurderer å reise til fjells. Jeg vil gjerne ha litt frisk luft og vakker utsikt. Flott valg. Fjellene har fantastisk natur. Har du en spesiell fjellkjede i tankene? Jeg tenker på Rockies. Jeg har hørt at turstiene er fantastiske. Ja, det er de. Du kan også nyte dyrelivet og fantastiske landskap. Noen anbefalinger på det? Jeg har hørt at Glacier nasjonalpark er en må se. Jeg vil gjerne utforske stiene der. Absolutt. Utsikten er spektakulær. Ikke glem å ta med kamera. Jeg vil ikke. Å fange disse øyeblikkene vil bli så minneverdig. La oss planlegge en tur sammen en gang. Leksjon 10. Tech-talk. Hei Anna, jeg har utforsket forskjellige måter å organisere dokumentene mine på. Det høres nyttig ut. Bruker du en mobilapp eller noe annet? Jeg printet dem faktisk hjemme. Det er lettere for meg å ha fysiske kopier. Det kan jeg se. Det er noe tilfredsstillende med å ha alt i hånden. Hva pleier du å skrive ut? Hovedsakelig viktige dokumenter, som kontrakter og rapporter. Det hjelper meg å holde oversikt. Det er smart. Jeg foretrekker å bruke en digital app, det er mer praktisk å søke. Sant, men noen ganger bekymrer jeg meg for å miste filer på nettet. Sikkerhetskopierer du dokumentene dine? Ja, jeg bruker skylagring til det. Det er en livredder. Hvordan sikrer du at dine utskrevne dokumenter er trygge? Jeg oppbevarer dem i en mappe og lagrer den på et bestemt sted. Alt handler om organisering. Leksjon 11. Vanunderverk. Hei Anna, jeg har lest om dyrelivshabitater i det siste. Det er interessant. Hvilke habitater syntes du var mest fascinerende? Jeg lærte om våtmarker, som gir stillevann for dyr å leve i. Våtmark er utrolig. De støtter så mange arter. Har du hørt om betydningen deres? Ja. De fungerer som naturlige vannfiltre og bidrar til å forhindre flom. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan naturen balanserer seg. Har du noen gang besøkt et våtmarksområde?
Jeg besøkte en myr en gang. Variasjonen av fugler var fantastisk. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne se det. Tok du noen bilder? Det gjorde jeg. Å fange disse øyeblikkene var spesielt. Naturen er så fotogen. Leksjon 12. Idealer og verdier. Morgen, Anna. Jeg har reflektert over våre idealer i det siste. Det er dypt. Hva mener du med idealer? Vi er bundet av idealer som beveger oss utenfor vår bakgrunn og løfter oss over våre interesser. Jeg liker det perspektivet. Det legger vekt på vekst og forståelse. Nøyaktig. Det lærer oss hva det vil si å være en del av et større fellesskap. Ja. Disse idealene kan inspirere til positiv endring i samfunnet. Har du noen personlige idealer du følger? Jeg verdsetter ærlighet og vennlighet. De styrer mine handlinger daglig. Hva med deg? Jeg tror på empati og respekt for andre. Det hjelper virkelig å bygge meningsfulle forbindelser. Det er essensielle idealer. De skaper et støttende miljø for alle. Leksjon 13. Variasjon er nøkkelen. Jeg kan prøve forskjellige hobbyer eller aktiviteter hver uke. Noen forslag? Hva med å utforske nye oppskrifter? Matlaging kan være en morsom måte å blande ting på. Det høres flott ut. Jeg elsker å prøve nye retter. Hva er ditt favorittkjøkken å eksperimentere med? Jeg liker italiensk mat. Å lage pasta fra bunnen av er alltid spennende. Det er imponerende. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve det. Har du laget noen unike retter? Ja, jeg har en gang laget hjemmelaget ravioli. Det var litt vanskelig, men verdt det. Jeg vedder på at det var deilig. Jeg må prøve det. Hva annet kan vi gjøre for å holde rutinene våre friske? Vi kan også prøve forskjellige treningstimer eller utforske nye steder i byen vår. Flotte ideer. Å være nysgjerrig gjør livet hyggelig. Leksjon 14. Livreddende oppdagelser. Hei, Anna. Jeg leste nylig om immuniseringsteknikkene utviklet av Louis Pasteur. Det er interessant. Hvordan påvirket arbeidet hans medisin? Han lager vaksiner som reddet utallige liv, inkludert en som reddet en gutt fra rabies. Wow. Det er imponerende. Pasteurs bidrag var banebrytende for folkehelsen. Ja, han banet virkelig vei for moderne vaksinasjoner. Visste du at han døde i 1895? Det gjorde jeg. Arven hans fortsetter å påvirke medisinen i dag. Vaksiner er avgjørende for å forebygge sykdommer. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan en persons arbeid kan redde så mange liv. Hva synes du om vaksinasjonskampanjer? Jeg tror de er avgjørende for samfunnets helse. Utdanning er nøkkelen til å sikre at folk forstår fordelene deres. Jeg er enig. Det er viktig å bekjempe feilinformasjon og fremme vitenskapsbasert informasjon. Leksjon 15. Utendørs eskapader. Hei, Anna. Jeg tenkte på å planlegge en helgetur. Det høres gøy ut. Hvilke aktiviteter har du i tankene?
Jeg tenkte at vi kunne gå på fotturer, ha en piknik ved sjøen og til og med leie sykler for å utforske området. Det er gode ideer. Jeg elsker å være utendørs. Har du en bestemt plassering i tankene? Jeg vurderte delstatsparken i nærheten. Den har vakre stier og en vakker innsjø. Perfekt. Jeg har hatt lyst til å besøke den parken. Hva skal vi pakke til piknik? Jeg tar med smørbrød og snacks. Vi bør også ta et teppe å sitte på. Godt tenkt. Jeg kan ta med litt frukt og drikke. Det vil være forfriskende etter fotturer. Høres ut som en deilig plan. Jeg gleder meg til å nyte naturen og tilbringe tid sammen. Leksjon 16. Kulinariske eventyr. Hei Anna, hvordan var din siste forretningsreise? Jeg hørte det gikk bra. Det var flott. Jeg hadde muligheten til å møte nye kunder og utforske det lokale kjøkkenet. Det høres spennende ut. Prøvde du noe interessant å spise? Ja. Jeg oppdaget en fantastisk lokal restaurant som serverer fantastisk sjømat. Jeg elsker sjømat. Hvilken rett likte du best? Jeg hadde grillet blekksprut, og det var perfekt krydret. Jeg kan fortsatt smake den. Det høres deilig ut. Jeg vil gjerne prøve det en gang. Gjorde du noe annet mens du var der? Jeg besøkte også noen lokale attraksjoner. Byen hadde en rik historie og vakker arkitektur. Det høres ut som en flott tur. Jeg liker å kombinere forretning med fornøyelse. Leksjon 17. Rask pendling. Morgen, Anna. Vet du hvor lang tid det tar å komme seg til den nye kaféen i sentrum? Jeg hørte det tar ca. 30 minutter med buss. Har du vært der ennå? Ikke ennå. Jeg var nysgjerrig på prisen. Er det virkelig $3? Ja, det var det jeg hørte. Det er ganske rimelig for en hyggelig kaféopplevelse. Definitivt. Jeg elsker å prøve nye steder. Planlegger du å reise dit snart? Jeg vil sjekke det ut denne helgen. Hva med deg? Jeg tror jeg blir med deg. Det blir gøy å utforske sammen. Stor. Vi kan prøve deres berømte bakverk. Jeg har hørt at de er deilige. Høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å se hvordan stedet ser ut. Leksjon 18. Middagsglede. Hei Anna, hva spiste du til middag i går kveld? Jeg hadde spagetti og kjøttboller. Det var så trøstende. Hva med deg? Jeg lagde en røre med masse grønnsaker. Det er en av mine favoritter. Det høres sunt ut. Brukte du noen spesiell saus? Ja, jeg brukte sojasaus og litt ingefær. Det ga en fin smak. Enorm. Jeg elsker når måltider er både velsmakende og næringsrike. Lager du mat ofte? Jeg prøver å lage mat minst et par ganger i uken. Det er gøy å eksperimentere. Jeg er enig. Jeg liker også å prøve nye oppskrifter. Noen nyere favoritter?
Jeg lagde en kreme sopprisotto forrige uke. Det ble kjempebra. Leksjon 19, oppgavestyring. Hei, Anna. Jeg har organisert oppgavene mine i det siste. Det er smart. Hvordan bestemmer du hva du skal fokusere på først? Jeg prioriterer oppgaver ut fra at det haster og viktig. Det hjelper meg å holde meg på sporet. Det er en god strategi. Har du noen tips for å administrere tiden din effektivt? Ja. Jeg bruker en planlegger for å kartlegge uken min. Det holder alt på et sted. Det høres nyttig ut. Jeg lager vanligvis bare lister, men en planlegger kan være bedre. Lister er også flotte. Jeg liker å kombinere begge metodene for mer struktur. Jeg kan prøve det. Det kan hjelpe meg å holde meg organisert med prosjektene mine. Definitivt. Å finne det som fungerer best for deg er nøkkelen. Leksjon 20, sunne endringer. Morgen, Anna. Har du lagt merke til noen endringer i din generelle helse nylig? Definitivt. Jeg har mer energi siden jeg begynte å trene regelmessig. Det er fantastisk. Trening kan gjøre en slik forskjell. Hvordan har søvnen din vært? Det er også forbedret. Jeg sovner raskere og føler meg mer uthvilt. Det er fantastisk. Jeg har lest at fysisk aktivitet hjelper med søvnkvaliteten. Det gjør det virkelig. Jeg skjønte også at jeg har mange ting jeg ikke bruker lenger. Å rydde opp kan være forfriskende. Har du begynt å organisere disse tingene? Ja, jeg planlegger å donere det jeg ikke trenger. Det føles godt å gi slipp. Det er en god idé. Det skaper rom for nye opplevelser i livet. Leksjon 21, reisegleden. Morgen, Anna. Jeg er så spent på vår kommende tur. Klarte du destinasjonen? Ja. Vi skal til de vakre strendene i Mexico. Jeg kan ikke vente. Det høres fantastisk ut. Strendene er perfekte for avslapning. Hvilke aktiviteter vil du gjøre? Jeg vil prøve å snorkle og utforske lokale markeder for autentisk mat. Snorkling blir en fantastisk opplevelse. Har du gjort det før? Nei, men jeg har hørt det er som å svømme i et akvarium. Jeg gleder meg til å se fisken. Det er det virkelig. Og den lokale maten vil være en godbit. Har du noen spesifikke retter i tankene? Jeg vil definitivt prøve fersk ceviche og taco. De er så smakfulle. Det er mine favoritter også. La oss lage en liste over ting vi vil gjøre og spise. Leksjon 22, grunnleggende om urtehage. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å starte en urtehage. Det høres ut som et morsomt prosjekt. Hvilke urter vurderer du? Jeg tenker på basilikum, mynte og persille. De er gode valg å starte. Definitivt. De er enkle å dyrke og supernyttige i matlaging. Jeg elsker å bruke friske urter i rettene mine. Har du noen hagetips? Sørg for å gi dem rikelig med sollys og vann dem regelmessig. Skjønner det.
Hvor lang tid tror du det vil ta før de vokser? Vanligvis kan du begynne å høste om 4 til 6 uker. Spennende, ikke sant? Veldig. Jeg gleder meg til å bruke mine egne ferske urter i oppskrifter. Leksjon 23, viktig reiseplanlegging. Hei, Anna. Har du sjekket flydetaljene for turen vår? Ja, det har jeg. Du kan oppgi flyinformasjonen din under innsjekkingsprosessen. Det er nyttig. Når bør vi ankomme flyplassen? Jeg vil foreslå å komme dit minst 2 timer før flyturen. God idé. Det vil gi oss god tid til å slappe av før vi går ombord. Nøyaktig. I tillegg kan vi ta en matbit før flyturen. Hva synes du vi bør pakke i håndbagasjen? Jeg anbefaler snacks, en bok og alt vi måtte trenge under flyturen. Flotte forslag. Jeg skal lage en sjekkliste for å sikre at vi ikke glemmer noe. Leksjon 24, Marilands eventyr. Hei, Anna. Har du hørt om svømmearrangementet i Maryland? Ja. Jeg leste om det. Jeg hørte at Mari svømte gjennom mørkt vann ledet av trenerens lommelykt. Det høres intenst ut. Har hun overvunnet noen utfordringer under svømmingen? Jeg tror hun møtte noen hindringer, men hun klarte å holde fokus. Wow! Det må ha vært spennende å se henne passere Chadwick, som ble løftet opp av vannet. Jeg vet. Hele opplevelsen må ha vært nervepirrende, men likevel spennende. Sikkert. Det er utrolig hvordan utholdenhet kan føre til suksess i slike situasjoner. Absolutt. Arrangementer som dette inspirerer så mange mennesker til å flytte sine grenser. Jeg er enig. Jeg vil gjerne være vitne til noe slikt. Leksjon 25, migrasjonsmønstre. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvor mange mennesker fra Asia som har flyttet til Australia? Ja. Det er fascinerende hvordan migrasjonsmønstre har endret seg de siste 10 årene. Definitivt. Australia blir mer mangfoldig med mennesker fra ulike kulturer. Det beriker samfunnet med ulike tradisjoner og språk. Nøyaktig. Har du møtt noen fra den bakgrunnen? Ja, jeg har en venn fra Vietnam. Hun deler fantastiske historier om kulturen sin. Det er flott. Kulturutveksling er så viktig i dagens verden. Jeg er enig. Det hjelper oss å forstå hverandre bedre og sette pris på forskjellene våre. Absolutt. Jeg vil gjerne lære mer om ulike kulturer gjennom personlige erfaringer. Leksjon 26, påskespenning. Morgen, Anna. Er du spent på påskefesten denne helgen? Ja. Alle har en påskekur klar. Det er en gledens tid. Påskeeggjakten kan snart starte. Har du kurven klar? Det gjør jeg. Jeg har til og med dekorert min med fargerike bånd. Hva med deg? Jeg jobber med min. Jeg vil at den skal være den mest kreative på jakten.
Det høres gøy ut. Har du en plan for hvordan du finner flest egg? Det gjør jeg. Jeg skal slå meg sammen med noen venner for å dekke mer terreng. Smart strategi. Det er alltid morsommere å jakte i en gruppe. Definitivt. Jeg kan ikke vente på all spenningen og godbitene. Leksjon 27, karrieremål. Hei, Anna. Hvilke skritt tar du for å nå dine karrieremål? Ved siden av studiene jobber jeg deltid for å få erfaring. Det er en flott tilnærming. Hva slags arbeid gjør du? Jeg studerer i et markedsføringsfirma. Det har vært opplysende. Wow, det høres ut som en utmerket mulighet. Nyter du det? Absolutt. Jeg lærer mye om strategier og teamarbeid. Det er kjempebra. Nettverk er også viktig, ikke sant? Ja. Jeg prøver å få kontakt med fagfolk innen mitt felt så mye som mulig. God idé. Å bygge relasjoner kan åpne opp nye dører for muligheter. Leksjon 28, rollemodeller. Hei, Anna. Visste du at Jonsson hadde et positivt offentlig image? Ja. Ikke bare det, men han ble også sett på som et forbilde for mange mennesker. Nøyaktig. Hans handlinger inspirerte så mange til å streve etter fortreffelighet. Hva tror du gjør noen til et godt forbilde? Jeg tror det handler om integritet og gå foran som et godt eksempel. Folk må tro på det du står for. Det er sant. I tillegg kan det å være relaterbar hjelpe andre med å få kontakt med deg. Sikkert. Jeg tror det er viktig å dele kampene dine også, ikke bare suksesser. Absolutt. Det viser at alle møter utfordringer, og det er greit. Høyre. Har du et personlig forbilde? Ja, jeg beundrer læreren min. Hun er dedisert og oppmuntrer oss alltid til å forfølge drømmene våre. Leksjon 29, favorittmat. Måen, Anna, hva er noen av favorittmatene dine? Å, jeg elsker pasta, sushi og sjokoladekake. Det er noen gode valg. Det er de virkelig. Har du noen gang prøvd å lage sushi hjemme? Ja, og det var så gøy. Det krever litt øvelse, men det er verdt det. Det høres fantastisk ut. Jeg vil også gjerne lære å lage det. Det burde du. Det handler om de ferske ingrediensene og ha en god rulleteknikk. Jeg skal ha det i bakhodet. Hva med desserter? Har du en favoritt? Definitivt sjokoladekake. Jeg kan aldri motstå en skive. Hva med deg? Jeg er en stor fan av ostekake. Det er kreme og deilig.